Velkommen til Spania-bloggen. Jeg har tenkt oss en tur til stranden i Medellin. Sigurd er på besøk. Akkurat selve stranden til Medellin, den er... Det er vel ikke det med, som er hovedsagen i dag. Det er det åkrene dine, det er bare det. Ja, dette er noe av åkrene. Nå synes du kameraet var på andre siden. Ja, se de solsikkene. Det er noen av de som er oppreiste, men de fleste er ja, akkurat de som ber ut sist, faktisk. Men se her. Se det jordet, som egentlig er en rismark. Nei, vi skal ikke... Det er klart vi kommer til å filme litt av kyllingen, men disse rismarkene her, som er helt udyrket, det som er hovedsaken, det vil si, jeg tror den rismarken, det må jeg nesten se på videoen fra forrige gang, at det stod solsikker der, at de bare fjernet dem fra at de var døde. Her er det altså enda flere udyrket rismarker, og her har vi bak et typisk landbrukskjøretøy, men det må vi forvente når vi kjører i et landbruksdistrikt, så det kan vi ikke ha noen ting i. Hele bondegården? Hele bondegården på hjul, ja. Men det går jo fort å komme seg forbi. Så har de jo ikke engang forsøkt å gjøre jordet klar til dyrking. Og her er det mer sånn udyrka rismarker, og det er jo det som er det vi tenkte å se mer på denne gangen. Sist vi viste dette, så var jo det på Twitch, og det er jo ikke verdens beste kvalitet på mine Twitch-streamer. Her har de høstet bittelitt høy, så er det ute, så noe har de i hvert fall lykkes med, men hvis det var hele høsten ifra det svære jordet, så var det i hvert fall ikke mye, de derne få ballene som lå der. Da kommer veien nå rett etter broen som går inn der vi skal, men den er sånn unpaved, så den vil vi ikke ta. Selv om det har vært veldig spennende, for da kommer du virkelig ut på landbruket. Men det får holde der vi har tenkt å svinge av. Kommer nok til å vise litt kylling. Det går liksom kjern ikke og det. Men vi skal altså svinge av. I den byen vi kommer til nå, setter Santa Amalia og se her ser dere mer av de solsikkene, så det er ikke sikkert så mye sol, de henger nærmere med nebben. De ser lite gode ut. Også mer sånn merker de overhovedet ikke har dyrket mat på. Og så kommer det et felt med solsikker igjen, det er også en rismark egentlig da. De er veldig små. Ja, de er veldig små, for de får ikke nok vatten. Hvordan gjelder verden vattner du en rismark? Jo, du tømmer vatten sånn at du trukner hele rismarken, og da trukner du hele solsikkene. Men dere ser jo at de fleste rismarkene har de ikke engang forsøkt å dyrke på. Spania er normalt Europas største riseksportør, faktisk. Men det tror jeg ikke blir i år, og jeg tror heller ikke det blir så veldig mye av denne solsikker greia, bare se hvor dårlige de ser ut. Men når vi svinger her i den byen vi er på vei til, som heter Santa Amalia, mot en by, så jeg har litt problemer med å uttale navnet riktig, for det er Jebles, var det Jebles det var? Nei, jeg har lagret det, Jebles. Ja, for jeg har lagret det feil i hukommelsen, men vi skal nå få med skiltene når vi kommer så langt. Så her, mer udyrket mark, og vi har ikke engang kommet frem til senter av jordbruksdistriktet. Det er der vi skal mer ned og se nå. Udyrket, upløyd, udyrket og solsikker, som ikke sikker så veldig mye sol. Så vi får se når vi svinger av her i Santa Amalia.
hva vi har i vente. Er det her deres... Når vi nå svinger til høyre her, så kommer i hvert fall navnet på byen opp i klar tekst. Og siden det er skiltet, så må han jo være asfalterte. Hjelbes. 5 kilometer til Hjelbes. Det må jo være her, men det var jo veldig rart. Sånn at vi nesten skulle ønske at vi hadde med GPS, og det har vi jo. Ikke det? Her må du være med. Det må jo nesten være her, for dette er i hvert fall en vei. Det må være denne veien. Ja, vi får se når vi kommer frem. Så her er det... Trolig en sånn druekollektiv, vil jeg tro. Står det ikke jævlig sær? Klares han? Nei, vi skal lenger bort ned. Det er så stor åpne veien. Den må jo gå den her. Den der. Vet du at vi er nødt for å stoppe opptaket her, og så må vi over på GPS-funksjonen på denne iPhone-en her og se. Så dette her var ikke så lett å forstå. Men det er jo lagt for bunner, dette her. Det går den veien du skal på. Ser du hjelp? Nei. Ikke bort ved der, fra industrien. Og så kjører de med store landbruksmaskiner, så... Ja, nei, det må være til venstre, men jeg må få det kraftigere. Men du er jo gøy på telefonen. Jo, men da må jeg stoppe opptaket hvis man kan se på telefonen. Jeg fikk jo et fantastisk bilde av en flott landbruksmaskiner. Det er ganske sett. Sånn. Jeg har mistet hodet bak nå. I tillegg til ris, så er vi nå inne i et tomatdistrikt, og tomater, det så vi nettopp at de kjørte et stort parti inn til prosessering på et mottaksanlegg, så tomater ser ut som de produserer, men her igjen så ser dere at det ikke dyrker. Det er svært mye som ikke er det. Men vi har ikke egentlig kommet frem til disse rismarkene enda. Jeg er faktisk til og med bittelitt usikker på om dette er veien det gjelder. Ja, men du må se på GPS. Ja, men altså, det kan egentlig ikke være noen annen vei. Det har du bestemt det. Ja, hva er verden for annen vei skulle det være? Jeg er sikker på at det som ligger der er... Den byen, ja, men altså... Jeg synes man har kjørt lenger enn vanligvis det tar å komme bort til den gamle brunnen. Ja, men det er altså... Jo, men... Det sto jo at det var 5 kilometer til byen, og det er vel cirka det, men... Ja, jeg kjenner igjen klokketårnet på Hjelbes, eller Hjelp, ja. Hjelp, hva det heter. Det har vel en religiøst interessert, så kjenner den kirken først og fremst. Ja. Og har vi landet på noe? Klokketårnet og sånn. Nå må vi se... Og vi kan se noe aktivitet. Her har de dyrket høy. Og det tror jeg ikke det blir en sesong til av i alle fall. Der har de dyrket absolutt ingenting. Og det der er vel tomater. Det ser ut som tomater. Nei, det var ikke tomater. Kan det vel gamle tomater? Og så var det et udyrket område igjen. Og det er det på begge sider av veien.
Så sånn langtidsutsikterne til mat, hvis det ikke kommer mer vatten i denne Guadiana-elven og Tajo-elven, ser vel egentlig ikke så veldig lys ut. Byen her, den har vi vært en gang i før, og det... Der er det et solsekkefelt som... Det er store fine, men de er tørket. Ja, nå er vi akkurat i byen, og nå må vi komme til et skilt hvor det står at vi kan komme oss til Medin. Ja, sannsynligvis til venstre. Ja. Det må være inn i byen for å komme seg til Medin. Altså tilbake igjen, jeg skal rette på. Ja, men det står ikke noe skilt til Medin. Ja, men jeg vet hvor Medin ligger. Medin ligger nord for oss og øst for oss. Så vi fortsetter bare bort. Jo, men da, okay. Det er du som ikke gidder å se på GPS, vi snakker ut hukommelsen. Men jeg er sikker at Medin ligger fremover. Ja, men Andre, du har jo GPS på din telefon også. Jeg har ikke en nettkonneksjon. Jeg bruker jo min, så du har nettkonneksjon. Hva står det her? Elvis, jeg prøver ikke hvem du er til venstre. Men et stykke venstre. Jeg fikk med 200 kilometer som et skilt til venstre. Det er i hvert fall ingen tvil om at rismarkene er enten ikke dyrka, eller så er de fylt opp med solsikker som i varierende grad ser vellykka ut. Og her har vi tomatfelt. Tomatfeltet det ser helt ok ut. Tomatfeltet ser helt ok ut. Tilstand på de solsikkene der, jeg synes de er veldig... De ser veldig skrale ut, for det er for tidlig, da. Så de skal jo ikke være ferdige til høsting nå. Nei, nå er vi på ville veier. Det er ikke... Jeg trodde det var at vi skulle gjennom byen. Nå må jeg stå litt sikkert. Men vi kan gå inn på GPS-en, jeg er sikker på rett vei. Nei, jeg er helt sikker på at vi ikke er på rett vei, for det er ikke kan gi noen male stader på veien til... Nå er vi inne i denne byen Jebles, eller hva verden han hette. Ja, Jebles. Og vi skal altså til venstre. Denne byen har vi besøkt en gang og fant ut at det var en av de kjedeligste byene han hadde vært i. Og nå ser vi jo Castillo med byen rett frem. Ja, de har malt den opp siden sist vi var. Sist var den veldig grå og trist, men nå har de malt den hvit og sånn, så kanskje at den har slått seg opp siden sist. For det er det som slo oss, det er altså så trist og grått og falleferdig ut, men det gjorde det faktisk ikke nå. Så, nei, Jebels så faktisk mye, mye bedre ut enn sist. Nå kjenner jeg meg mer igjen. Ja, nei, det var gjennom byen, altså, jeg var... Når det gjelder dyrkingen her, da, så er det jo, som dere ser, svært mye jorda som aldri har vært i bruk, og det meste av det er rismarker. Og der ser dere et område med fullstendig steindød solsikker. Mens den marken foran oss, den har de ikke forsøkt å dyrke noen ting på i det hele tatt. Men det området med solsikker som lå bakom der, de var helt fullstendig steindøde. Nå er vi inne på nye rismarker, skal vi se hva de har her. Et eller annet har de planta, men det var ikke lett å se hva det var.
Og her ser det ikke ut som det har gjort noe. Solsikker så henger med håret, og her er det grasproduksjon, og det ser vel neppe ut som de klarer nærmeling ting til der, da. Vanligvis så klarer de fire i året, men i år så tror jeg knappast de har klart mer enn en. Så det er jo langt under snittet, i det minste. Så fortsetter dette, så kommer matvareprisene til å stige i alle fall. Akkurat sånn hungersnød i Spania eller Norge, det tror jeg ikke på, men høye priser, for å se her. Ris er viktigere enn hva dere tror, altså. Det er ikke det som blir brukt mest i Norge, men det er faktisk det som blir brukt mest i hele verden. Det er faktisk ris. Så det er ganske viktig. Nei, nå er møyeblikk utenom dette her området. Disse solsikkene her så jo ikke engang ut som de hadde begynt å vokse før de døde. Nå kommer vi ut i et kryss. Jeg hadde nesten tenkt å stoppe og filme, men det krysset med mest ulykker i hele regionen Estremadura, det er det krysset her. Og det som skjer, det er jo at det er sånne langsomtgående ristraktorer kommer ut her, og så kommer bilene fra siden i full fart, og så er det spesielt den veien som sikker kikker nå. Det er litt begrenset sikt. Den veien er ikke så gale, for det klarer du å se. Men de andre som går en motsatt vei, de ser ikke den traktoren før de treffer noen sted. De skal ikke redusere at det er et minst. Ja. Nå skal vi se hvor fort Sigurd kjører. Ja, det går ikke an å kjøre over den broen noe særlig fort. Det er bare så ubehagelig. Det er bare så ubehagelig. Se der, de solsikkene så jo riktig friske og fine ut. Så det finnes noen som ser friske og fine ut også. Nei, for dette... Solsikker, det er alt for tidlig at de skal høstes nå. Det er sånn favorittmotiv under Spania rundt, så ikke før starte før neste måned. Det å vise inni fra solsikkefeltet når de kjører forbi. Ja. Dette her kjenner dere så godt fra før. Castillo de Medellín. Den forferdelige humpete broen i Medellín. Guadiana-elven og midt i bildet der vi skal. Men vi har jo egentlig fått med hovedsaken. Det er bilder av landbruket her. Tomater så ut som var ok, men det var det eneste som så ut som var ok også. Men tomatene så ut som klarer seg godt. Ja, nå er vi fremme med målet. Noahs ark, ja. Kampehatt, det er jo bra. Thank you.
kan rødt bordet gjøre. Hvis den ikke får bordet. Ja, det er en sum. Gå til bordet ditt i stedet. Ikke på bordet sitt, det er it's a sin. Ja, det hører du sier det. It's a sin hvis du ikke får bordet ditt. Ja, men ikke lenge, og det er bare jeg som får det problemet. Nei, dette er mye bedre. Bare se på kvaliteten på bordplaten. Tusen takk til Pet Shop Boys for den lydillustrasjonen.
på et eller annet tidspunkt må han gjøre et eller annet med den fiskelsen. Den blir ganske lei av å fylle. Det var jo sagt en fin dame i bildet, det er jo så, men... Ja, de oppfører seg unger, men de er jo ikke det, og de er karpe. Hva ser du i stedet? Karpeturgård. Ser du? Ja. Hva står det? Det står 0,69. Det var snittet bare opp og ned fra Norge. Aha. Det var ikke så verst. Nei, jeg synes vi gjorde det ganske bra det. Ja, skal vi få se noen karpeforestilling her?
spille den norske Carpe Diem. Det går ikke an. Let me say that this is really a never-ending story. Jeg vet ikke om de som kom ut der har tenkt å gå ut og redde karten, eller være med å drukne karten, men hvorfor i verden er ikke tar med seg den karten på land? En går tur med den i tøv? Det er noe av det løgneste jeg har sett. Never-ending story, som sier det mal synger om her nå. Det vasser han inn til land med kampen sin. Så da må han jo ha klart å drepe noen sider. Ja, se der! Se der, det var litt av den fisken han hadde fått. En stor og sånn skikkelig ulykkesprodusent. Der. Sånn skal de også. Det smaker faktisk ganske godt. Men at jeg ønsker i Rio Guardiana, det finnes jo ikke. Så denne fisken det er til og med lov å fiske på de klassene hvor det står at det er ulovlig å fiske. For karpe har du alltid lov å fiske. Men akkurat det å stå og fiske er vel egentlig det som er ulovlig. Men dette, han kommer til å få så mange likes på Instagram, eller uansett hvor han har ligger det ut, at de som står ute i bade her, de, når de legger bilder av badingen sin, så kommer de til en synlig panter av kattebildene på Instagram. Nei, det ble litt sånn annerledes. Det ble ikke bare landbruk, det ble katte og bading. Og nå kommer det snart tulling. Plutselig fikk vi mat. Begynn nå. 5, 4, 3, 2. Plutselig fikk vi mat. Yippie! Ja, plutselig så fikk vi mat. Sånn, jeg vet ikke om karpe er det helt store, eller om problemer med landbruk er det helt store. Jeg tror ikke at det store for dere som ser på er mer kylling og borti færre enn noen gang, men dere ser jo entusiasmen her på de to jeg kan filme. Det er synd at vi ikke har en tredje kameramann som kan filme min entusiasme. For nå er jeg entusiastisk at jeg vil ikke filme mer. For nå bare vil jeg ha både kylling og bortifarer. Og se her, her bare, dere ser hvordan det forsvinner. Ja, du må skjerpe det nå. Går jeg et rykende tempo? Nei, nå vil jeg også ha. Ja, så vil jeg også ha en liten skvett med øl, da, men kylling! Ikke tale om flue, du får ikke lov å smake. Eller drita på det. Har du sett Jeff Goldblum?
Blom. Blom, ja. Hvor disgusting det er når du er flue når du skal spise. Til og med han som var flue synes at det er disgusting. Ja, det var en veldig bra scene. Sigurd begynner forsiktig med franske, for han hiver seg over en franske te. Endre legger på sånn ekstra fett. Nei, det er jeg... har lyst til å smake på, det er... sånn et stykke som man får se litt kylling, da. Ikke bare denne katalanske pølsen. Sånn, nå skal man få se virkelig god kylling. Dette er godt. Er du kjenner ikke, Sigurd? Jo, godt. Dette er godt. Kan vi stabilisere kamera først før vi begynner å opptage sånn. Vi ser, der står det vist. Nei, det gjorde det ikke. Sig ennå. Sånn, prøve der, prøve der. Da begynner vi. And now, the end is near. And so I face the final curtain. My friends, I say it clear. I state my case without exemption. Hva i verden skulle jeg gjort med livet mitt? Hvor verdiløst hadde ikke det vært hvis jeg ikke hadde blitt kjent med denne kyllingen? Sånn det. Det kalles sånne superkvalitets spesialfôr av kylling, det er lyks. Men det er vel på tide å bare ta en skål, og så skal vi se litt på vannbruksmarkene på veien tilbake igjen. Se hvordan det går med de der forlorene solsikkene, om alt er dødt. Ris, det er jo lite dyrkinger. Å tro at Spania skal forbli staden Europas største risprodusent, det krever jo å tro at alle andre slutter å produsere ris der. Dere har jo sett at det nesten ingen rismarker er dyrket. Men kyllingen her på Medin er like god som sist. Nei, nå går vi bare... droppe mer bading og karper og sånt. Det ble jo mye, mye mer enn planlagt. Hadde jo bare egentlig planlagt at dette kun skulle handle om landbruk. Og så litt kylling. Så nå går vi tilbake til veien tilbake, og så ser vi hvordan det står til med solsikkene.
Nei, vi sitter jo her på stranden i Medellin og tenker litt tilbake på de siste 2,5 årene. Vi har jo vært der i og for seg hvert eneste år, men svært lite. For dette for 2,5 år siden. Jeg begynte å tenke litt på denne berømte sangen til denne Mary Hoskins. Once upon a time. Det var så virus. Og så har jeg ikke skrevet resten av teksten, men altså husk han begynner sånn, så hun skriver. Once upon a time, there was a virus. Og så må han bare skrive ferdig resten av teksten. Og så kom refrenget, for husk at vi hadde 47 dager med karantene. Og så kom det som er litt vanskelig å uttale noe. Mitt ikke opptak for så hundre ganger. This loneliness is killing me. This life is not like it used to be. Det er rivet. Oh, fuck that shit. Nei, altså, men jeg må si at du skal maske fremdeles, men jeg er så glad at du ikke trenger å gjøre det hele veien lenger. Det må jeg bare si. You still believe. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Something wasn't right here. Oh, baby, baby, shouldn't have let you go. Now you're out of sight, yeah. Tell me how you want it to be. Tell me, baby. Cause I need to know now what you have got. I'm loneliness is killing me. I must confess that I still believe. I'm back. Person som er en god kylling. Person som er full av god kylling, ja. Og så har jeg lyst til å ta en Goodyear-reklame. Sigurd, husker du denne Goodyear-reklamen? Sigurd, take me home. Sigurd, take me home. Husker du ikke Goodyear? Sigurd, take you me home. Jeg nå overlagt med turen. Jeg må ta meg sekken først. Så der. Og der.
veien tilbake fra Medellin, så er jo mange sånne utørka områder, udyrka rismarker, døde solsikker. Helt til slutt så skal vi ta noen nærbilder av et udyrka sol, eller uttørka solsikkefelt. Det blir ikke mye solsikker ut av sånt. Nei, det er for varmt. Det er sånn som Glenn Frey sier. The heat is on. Ha en riktig god dag, alle sammen. Håper dere ikke opplever sånne varmebølger som vi har her i Spania. Fights and words.
you don't have any art, you're pretty much lost.